Koronatida, den ikke over, og det heller ikke andaktene på Radio Rjukan. Nå har det vært en lang pause i sommer, men velkommen tilbake i studio, Silje Skjøtveit, sognediakon i Tinn prestegjeld. Takk skal du ha. Ja, det betyr at dere ønsker å fortsette med andakt på Radio Rjukan. Ja, vi synes jo det kjempefint å få muligheten til å være med på Radio Rjukans prosjekt, og vi når jo ut kanskje til folk som ellers ikke kommer i kirken, så vi vil gjerne fortsette med det så lenge vi får lov. Mm. Ja, hvordan har sommeren vært da for sognediakonen eller for privatpersonen? Jo, jeg har hatt en fin sommer. Det ble ikke noen store utenlandsreiser som alle andre, men jeg har fått se mer av det som vi har i Norge. Det har vært fint. Og nå jeg tilbake igjen i full stilling som diakon, og det jeg veldig glad for. Nå måtte jeg ut og lufte meg litt for å skjønne hvor godt jeg liker å jobbe som diakon. Ja. Tettere på folk og fe, holdt jeg på å si. Ja, ikke sant. Nå spør jeg litt sånn dumt. Av og til så må det være lov å spørre litt dumt. Hva gjør en sognediakon? Ja, det ikke noe dumt spørsmål. Det mange som lurer egentlig på hva en diakon Og det, kort sagt, så det jo en sosialarbeider i kirken. Jeg jo i utgangspunktet en barnevernspedagog utdannet og jobbet som lærer. Men så tok jeg denne diakonutdannelsen. Men det handler om å betjene andre mennesker og være der hvor noen kan oppleve at de kan få noe hjelp, eller at jeg kan være med å legge til rette for noen sosiale fellesskap hvor mennesker kan kjenne tilhørighet. Og det gjelder for så vidt alle aldre. Jeg har jo vært som diakon, drevet med både babysang, soul children, formiddagstreff for eldre, jobbet flere år med asylsøkere her på Rjukan, og med døende og på sykehjem. Og så det egentlig hele spektret. Så det litt etter som hva folk rundt i samfunnet har lyst til å være med på. Jeg jobber jo samarbeider mye med Frivillighetssentralen, ungdomsleder Vivian Mathisen, prøver å trekke tråd sånn at vi kan få ting til på tvers. Så handler det hele tiden om å prøve å bety noe for noen, og få med seg flere på laget. Ja. Og hvordan, nå har du sagt at, altså, jeg har forstått at du liker å tilbringe sommerferien i Italia og sånn. Det ble ikke noe av det. Hvordan har sommeren vært i Austbygde? Austbygde er jo helt nydelig på sommeren, så sånn sett så det en skam å reise vekk til Italia. Så det vi har hatt veldig fint, og det har vært mye fint vær og bading i Tinnsjøen og grilling og fjellturer og så har vi familie i Sandnes, så jeg har vært der og i Bergen og ja, bilferie med familien. Ja. Så det har vært fint. Så det har vært en helt nydelig sommer altså. Ja, det vil jeg si. Ja. Nå det høsten som står for døra, er det litt, ja, blir det litt sånn melankolsk etter en sommer? Du snakker jo med folk, hva sier folk? Ja, altså, det mange som, det egentlig en refleksjon over koronatiden, og mange som tenkte at det må være vanskelig å være ensom nå som det skjer så lite, men mange jeg snakket med ga egentlig uttrykk for det motsatte, at nå jo alle alene, så nå føler jeg meg egentlig ikke så ensom som jeg har pleid. Og sånn det litt med høsten også, at det mange som synes egentlig sommeren kan være tøffere enn høsten. For på høsten så det liksom mer tillatt å være litt, at det litt tungt. Det regner og litt mørkt. Og jula tøffest, for da jo alle så happy. Ja, ja. Så det jo gjerne litt motsatt av det man tenker. Ikke sant? Ja. Ja, da tror jeg at jeg skal overlate ordet til deg og dagens andakt, for den har jo du tenkt igjennom sikkert for årstida. Ja, nå det rett og slett søndagens tekst som jeg skal holde en liten andakt over. I dag det søndag 13. september, og det den 15. søndagen i treenighetstiden. Treenighetstiden i kirkeåret varer helt fram til første søndag i advent, og i denne tiden markerer kirken troen på den treenige Gud. Og i denne søndagens prekentekst leser vi et av Paulus sine brev, denne gangen til menigheten i Filippi. Og jeg vil snart fortelle deg om den gangen jeg var i Filippi, et lite sted som ligger utenfor Thessaloniki i Hellas. Men først prekenteksten.
Det står skrevet i Filipperne, kapittel 1, vers 9-11. Og dette ber jeg om, at deres kjærlighet må bli mer og mer rik på innsikt og dømmekraft, slik at dere kan forstå og avgjøre hva som viktig, og stå rene og uten feil på Kristi dag, fylt av rettferdsfrukt som vokser frem ved Jesus Kristus til lov og ære for Gud. Ja, jeg har faktisk vært i Filippi. Jeg og en venninne fra Ski tok med oss våre to minste barn og var i Hellas en uke våren 2012. Vi bodde i en liten by ved kysten som het Eleferes, ikke så langt fra Thessaloniki. Og en av de dagene kjørte vi til Filippi for å gå i Paulus fotspor. Intet mindre. Det bør kanskje nevnes at venninnen min jobber som prest i Oslo, så det var altså en diakon og prest på tur der. Vel, vi fant altså Filippi, dette stedet der Bibelen forteller om Lydia, som var den første europeeren som ble kristen i kjølevannet av Paulus sin misjonsreise. Dette står det om i Apostlenes gjerninger, kapittel 16. Og der ble det etter hvert en menighet som Paulus skrev til for å oppmuntre dem etter at han reiste videre på sine neste misjonsreiser. Og min venninne og jeg var i den kirken som bygget på den plassen der Paulus og Lydia møtte hverandre. Og det en stor og flott kirke. Og utenfor denne kirken var det også et dåpsbasseng som nye kristne den dag i dag blir døpt i. Og det var noen veldig fine steintrappetrinn ned mot elven der Lydia altså ble døpt for 2000 år siden. Vi syntes mildt sagt dette var stor stas. Og Paulus forteller dem i brevet at han tenker på de kristne i Filippi og at han ber for dem. Og dette det han ber om. For det første at deres kjærlighet må bli mer og mer rik på innsikt og dømmekraft. Det jo veldig fint å be om. Kjærlighet jo så mye mer enn gode og varme følelser. Kjærlighet på sitt aller beste innebærer innsikt og god dømmekraft. Og denne bønnen sier også noe om hva kjærlighet skal føre til i våre liv. Kjærligheten skal gjøre oss klokere og få oss å ta bedre avgjørelser, slik at vi skal forstå og avgjøre hva som viktigst. Og hvorfor? Jo, sier Paulus, slik at dere kan stå rene og uten feil på Kristi dag. Og så vet vi jo at ingen av oss mennesker her på jorden vil kunne stå hverken ren eller feilfri på noe som helst tidspunkt, nettopp fordi vi mennesker. Det altså ikke sånn at jeg på noen måte slutter å feile når jeg bekjenner meg som kristen. Og dette kanskje en av de største fordommene jeg blir møtt med av folk som ikke troende. Det så mange som har en forventning om at de som kaller seg kristne skal leve mer feilfritt enn andre. Men det jo nettopp fordi jeg erkjenner at jeg et menneske på godt og vondt, som ofte ikke får til å leve og oppføre meg mot andre slik jeg gjerne skulle, at jeg søker en nådig Gud som vil tilgi meg. Jeg velger å tro på noe som større enn meg selv, og jeg hviler i at Jesu død og oppstandelse gjør at vi alle en dag kan møte Gud uten frykt. Ikke fordi jeg får det til, men fordi Jesus stiller seg mellom meg og Gud. Jeg tror jeg trenger tilgivelse og hjelp mens jeg lever her på jorden, og jeg tror Bibelen den beste bruksanvisningen som finnes. Som for eksempel det vi har lest fra Bibelen i dag, at kjærligheten må gi oss dømmekraft til å avgjøre hva som viktig. Hva viktigst for deg? Bruker du mest tid på det du synes viktigst? Det vil jeg bruke denne søndagen til å tenke over. Nå skal vi få høre en nydelig melodi, og teksten kanskje kjent for mange, Kjærlighet fra Gud, og her det Frøydis Grorud som spiller saksofon. Thank you.
Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Nå skal vi få høre en sang av Solveig Leithaug som ble gitt ut på 80-tallet, men som handler om kjærlighet, og den heter Redd for sterke ord. Ville bare se egen.